Hvordan skal vi oppsummere første omgangen for klumpen? De leder da, men det var ganske artig. Ja. Vi prøver jo selvfølgelig vårt beste da. Hvorfor er det så artig å spille fotball da? Fordi da... Da spiller vi med alle sammen, og vi, ja. Det er lagspillet som er artig. Ja, og så jeg synes det er veldig gøy, for at det handler ikke alltid om å vinne, det handler om å ha det gøy og bare, det er ikke om å bli sur eller, det er bare å ha det gøy. Hva synes dere om at Beatles-serien er i gang da? Bra. Jeg synes det er artig. Ja. Ja. Har dere lagt noen taktikk for andre omgangen? Hvordan dere skal møte andre omgang? Vi har prøvd å være... Vi har byttet litt spillere, og vi skal prøve å... Vi skal gjøre vårt beste. Lykke til da! Tusen takk! Første omgang er over. Hvordan vil dere oppsummere det for Rotterias del Inter? Jeg synes det var bra samarbeid. Ja, det synes jeg også. Hva er det som gjør at dere samarbeider så bra da? Vi sentrer mye, og ja. Har dere trent mye på det? Ja, vi har trent en del. Ja. Hvordan er det at Beatles-serien endelig i gang da? Det er veldig bra. Ja. Har dere lagt noen taktikk for andre omgangen? Hva er det i så fall? Å score? Ja. Hvor mange mål skal dere få til slutt da? Ja. Hvem er det som vinner av dere og klubben? Ja, det er vi så klart. Oi!